Utenriksministerens redegjørelse naturlig nok preget av krigen i Europa. Det bred tilslutning til situasjonsbeskrivelsen etter Russlands militære overfall på en fredelig nabostat, og også hvilken betydning dette kan ha for fremtidig sikkerhetsordning i Europa. Ukraina blitt frontlinjestaten for prinsippene om at hver stat skal kunne leve trygt innenfor internasjonalt anerkjente grenser, og militær ekspansjonisme for å innlemme en stat ved hjelp av voldsbruk ikke skal ha noen plass i det 21. århundre. Ukraina fører for seg selv en eksistensiell kamp for overlevelse, men også for allmenne folkerettslige grunnprinsipper og i større bilde for hele den europeiske sikkerhetsordning slik vi har kjent den siden 1945. Det regulær krig i Ukraina som vi ikke kan la landet tape. Forbrytelser skal ikke lønne seg. Hvis krigen ender på en måte som på noen ledd kan utlegges som territorielle gevinster for Russland, det all grunn til å tro at andre og langt mindre stater står for tur. De baltiske land, Moldova, Georgia, Kasakhstan. Når krigen en gang slutter, må Putin-regimet stå til rette for sine krigsforbrytelser. Og det blir mye å svare for. Vi har de siste ukene sett hvordan Russlands krigføring lagt om til å slå ut sivil infrastruktur, særlig energiforsyning over hele landet. Under hele krigens forløp har formålsløs og uforholdsmessig bombing av boligområder, forsamlingshus og butikker vært en del av terroriseringen av sivilbefolkningen. Og sist søndag var det opptalt 400 luftangrep over hele Ukraina. En angriperstat som fremfører seg slik, har satt seg utenfor enhver moralsk skala. Nylig behandlet Stortinget et representantforslag om at Norge skulle komme fullstendig på linje med EUs sanksjoner mot Russland, hvilket for vårt tilfelle blant annet vil bety at vi også hadde stengt de 3 gjenværende havnene for anløp av russiske fiskefartøyer. Forslaget fikk ikke Stortingets støtte, og grunnen til at jeg tar det opp nå, det at enkelte pressereferater har vært utlagt som en gal konklusjon. Når noen av oss ikke kunne stemme for dette, så hadde det sammenheng med at vi anerkjenner at det utenriksministeren som fører dag til dag utenrikspolitikk, og at Stortinget gir overordnede retningslinjer og føringer, for eksempel gjennom debatter som denne. Så jeg vil understreke og minne om at det står fritt for utenriksministeren å stenge de 3 siste havnene, at det også mulig å innkalle de farlighetsbevis som gitt, og at de såkalte mediekanalene RT og Sputnik bør ikke lenger få anledning til å spre krigspropaganda mot en norsk opinion.